God dag. I denne videoen skal jeg snakke om fortegnsregler. Hva er de, og hvordan bruker jeg dem? Jeg skal vise det med en del eksempel her. Da. De eksemplene du ser på forsiden her. Fortegnsreglene ser vi ringa inn her nå. Og det gjelder for så vidt både, samme om det er de samme reglene for divisjon, som det er altså deling, som det er for ganging, og det gjelder også for pluss og minus parenteser. Og reglene er som følger. Så plusstall ganger med et plusstall, så får du et plusstall. Et pluss og et minustall, så får du et minustall. Minus og pluss gir minus, og minus og minus gir pluss. Vi ser på de eksemplene vi har her. 2 ganger 3, ja, det er jo da pluss 6. Hvorfor det? Jo, fordi vi har pluss og pluss. Så da blir det positivt. 2 ganger minus 3, ja, da har du pluss og minus. Så da får du minus 6. Minus 2 ganger 3, ja, da har du minus og så pluss. Vi får svaret minus 6. Til slutt, minus 2 ganger minus 3, da har vi minus og minus. Da får du pluss 6, som vi skriver som 6. 9 ganger 3, 27. Uavhengig, det er pluss og pluss. 9 ganger minus 3, ja, sorry. Det står 9 delt på 3. Ikke så fryktelig vanskelig. Oi, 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 vi stryker ut. 9 delt på 3. Det er 3. Pluss 3, så ja, det er pluss og pluss. 9 delt på minus 3 blir minus 3. Du kan godt skrive minusen først, og så ser du del bare på 3. Samme gjelder minus 9 delt på 3. Da har vi først minus, og så pluss. Så da blir det minus 3. Og minus 9 delt på minus 3, ja, da får du svaret 3, for da har du minus etterfølgt av minus. 4 pluss 2 er 6. 4 pluss minus 2. Nå har vi pluss, og så noe negativt inni parentesen. Da blir det 4 minus 2, som er 2. Og 4 minus 2, som er det samme som 4 minus pluss 2, ja, det er jo da 2. Og 4 minus minus 2, da har du minus, minusen der, etterfølt av en minus, og da blir det pluss i svaret. Så da blir det 6. Sammensatte eksempel. Det du da gjør, er at du ganger ut, tar bare en ting i gangen. For eksempel tar du de to første. Minus 2 ganger minus 3, siden det begge er minus da, så blir det pluss. Så det er det samme som pluss 6 ganger med minus 2. Da er det pluss og så minus, da blir det minus 12. 2 ganger minus 3 ganger minus 2, ja, samme hva slags rekkefølge du tar ting i. Vi kan ta og ta de to bakerste først. Minus 3 ganger minus 2, da har vi minus og minus, som blir pluss. Så da er det samme som 2 ganger 6, og det er fortsatt, og det er lik 12, ikke minus. 2 ganger 3 ganger minus 2, ja, da velger jeg å ta de to der først, fordi det er enklest, og det er samme som 6 ganger med minus 2. Pluss ganger minus, så får du minus 12. Det er plass til de to siste. Minus 2 ganger minus 3 ganger minus 2, pluss 2. Og det en må gjøre først er jo for så vidt ganginga. Hvis ikke så går det galt, og jeg har noe med regnerekkefølge. Da minus 2 ganger minus 3, som er 6, ganger med fortsatt minus 2, for den har vi ikke gjort noe med, pluss 2. Da må vi gjøre ganginga igjen, så det er samme som 6 ganger minus 2, som er
positivt ganger minus negativt, så det blir minus 12 pluss 2, og det er lik minus 10. For da står det på minus 12 på tallinja, og så flytter jeg 2 til høyre, som minus 10. Ok, samme utregninger, bare at du har plusset på minus 2. Ja, da kan jeg regne ut likedan, for det 6 ganger med minus 2, fordi minus 2 ganger minus 3 6, pluss minus 2. Og det lik minus 12, pluss minus 2, og pluss og minus blir minus, så det samme som minus 12, minus 2, som lik minus 14. Ok, vi har sett på bruk av fortegningsregler her, og da må du huske at pluss gange med pluss, den gir pluss, og pluss del på pluss gir også pluss. Pluss gange minus, det gir minustall. Minus gange pluss gir et minustall, og minus gange minus, det gir et plusstall. Og det samme gjelder for divisjon og for pluss eller minus en parentes. Ok, det var alt for nå. Takk for meg.